her på 4X. M51 skal snakke om performance marketing. Vi er så heldige å få med oss Snapchat, som skal snakke om Snapchat i 2022. Dette blir spennende. Vi gleder oss. Kokedøden, sånn som vi opplever det nå, så er vi midt i en fase hvor man er litt i limbo. 70% av alle over 15 år er på Snapchat, så det gjelder å komme seg på, da. Hva er det som skjer her?